Давно. Han har lagt seg ned bak døren. Jeg bare gjemmer meg innenpå her, ja. Det var en der, en til der, to eller en i midten. Så med mindre han der drepte han der drepte han, og så drepte jeg han. Det er hvis jeg er jævla heldig, liksom. Ellers så er det i hvert fall en kar. Igjen. Der er raiderne, så da får jeg fort vite det. Det er nice. Kan at jeg er helt alene her, altså. Nei. Jeg dreper ikke raiderne, fordi de kan ta seg av han.
Da er det en igjen. Som jeg må prøve å ta. Han er der. Hvis det er taktikken hans. Good luck. Leier han fyren, ass. Ja, jeg fiksa jo magen. Jeg løp, så ble den nulla ut igjen. Makes sense. Блядь, нас накрыли!
Han sitter der faen med enda. Han er pussy, ass. Fy faen, for en noob, ass! Get fucked! Du og kameraten din ble fucked der, ass. Fy faen, for en pussy, ass! Jeg tør aldri å pike, det er alltid jeg som må gå foran, liksom. Han fortjente det der, ass. Han fortjente ikke å vinne den fighten der, ass. Det som er jævla nice er at det er en isker oppi her. Og nå har jeg til og med på meg hjelm sånn at jeg ikke kan bli one-tap av Raiders. Dette må gå, ass. Jævla nice. Det ligger masse players rundt der. Men jeg er så nervøs nå, vet du, på raiderne. Det er problemet mitt. At jeg sitter her og skjelver, liksom. Hva linker nå, hæ? Jeg er så lei av de raiderne, altså. Ja, er det meg de ser, eller? Han er det der sånn, han skal stjæle denne. Så vet jeg hva han heter, selv om jeg dør. Jeg har adda det, Syndik. Skjønner ikke hvorfor de roper contact, ass. Er de bugga, liksom? Er de sånn at de ser deg gjennom vegger og shit? Er det verdt å ta med en slik som er nulla, egentlig? Bedre spørsmål, er det verdt å ta med AK-en min? Hva sånn M4 er dette? Raiderne er helt sinnssyke nå. Og så er de borte. Bare puff! Det seneste i stad når jeg spilte, så var de ikke så gjerne, liksom. Da gikk det an å drepe dem.
Uten at de sår, da. Hva med han her, da? Den vellen der også er nice. Jeg har litt lyst til å ha med den, ass. Men da må jeg offre en av disse. Han der kødda ikke rundt, ass. Han skulle drepe, liksom. Faen, så gærne de er, ass. De går liksom så mye rundt. Jeg liker at de har blitt vanskeligere, så klart. Det er ikke det at jeg ikke liker det. Det er bare... Når man ikke er vant til det, så er det litt sånn, wow. Se på dem, da. Nå ligger de faen meg strødd, ass. Beppe. Åh, deilig. Det er en til som lever! Ah, ok. Jeg må bare ta en vin der, ass. Det lever faen meg en player til, ass. Jeg trenger en winner nå, boys. Jeg må bare komme meg ut, ass. Faen, så mange players det var her, da.
Det var to. Fuck han der, ass. Det var to, var det ikke det? Hvis han kommer bak der, så får han bare drepe meg, ass. Jeg skal ta meg den tiden her, ass. Fuck det her. Skal du la meg stikke? Det er sikkert ingen her engang. Oh my god, ass. Oh my god! Det trengte oss! Ok, da blir det ikke Valheim en gang, da. Fy faen, for et raid! Så han traff meg med M995. Det er samme faen hva han bruker, ass. Klarer ikke å drepe meg uansett. Da. Det er det der med å gå på YouTube, tror jeg. Trenger noe... Det er litt digg å... Det er sånne ting jeg egentlig spiller for, ass.
få noen bra raids, liksom. Som content. Uff.